sender vanligvis dette programmet her fra NRK sitt mediehus i Trondheim, men akkurat i dag så går lunsj fra Marienlyst i Oslo. Og dette her et veldig stort hus med veldig mye folk og ting som foregår rundt omkring, og ved tilfeldighet i dag, når jeg skulle hente meg kaffe, så møtte jeg på en kar inne i kulturavdelingen her, som slo meg kunne ha ordet fint å invitere. Velkommen til lunsj, Viktor Bakke Gabrielsen Vik. Ja, tusen takk for det. Du vinekspert. Jeg vinekspert, jeg... Det er sånn... Kan vel kanskje si all beskjedenhet, ja. Og det er jo, ja, for hvem er ikke interessert i vin på et eller annet vis? Alle er meget interessert i vin, men kunnskapsnivået er vel, eller, ikke, ja, det er vel betenkelig, ja, okay. Vil jeg si. Ja, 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 det vil. Jeg må innrømme selv, jeg har ikke, jeg kjenner det når jeg smokker på en god vin, da synes jeg kjenner det når jeg kjenner en vond vin, men jeg kan ingenting. Ja, men det er jo meget mer med vin enn det man kanskje tror når man smaker på den. Men kan ikke du, kanskje du kan anbefale litt vin åt oss, nå som det er sommer og ja, fulene? Ja, det er klart. Ja. Altså, egentlig hadde jeg ikke tid til dette i dag, for jeg har en smaking nå på pompøs monumental i eftermiddag, men jeg får bare ta min tid til dette. Ja, det er fint. For det er så meget uvitenhet om vin blant folk i dag, som jeg sier. Det er mange som ikke engang vet forskjell på en kolosse enn boudoir. Og jeg møtte en herre her forleden som trodde at han Datsun 1978 er en bil, ikke sant? Ja. Og det er jo rett og slett skadelig. Så jeg ser det som min plikt som opplyst intelligent menneske å lede de tapte lammene inn på den rette sti, så å si, og hadde tenkt i dag med starte å anbefale to viner. Mhm. En såkalt rød vin, og en såkalt hvit vin. Ja, ja. Hvit vin er jo egentlig mest for kvinner, men den finnes jo også noen av, så det kan jo være verdt å nevne. Jaha. Rød vin... For å starte der skal jo alltid velges ut fra geopolitiske forhold, atmosfærisk trykk, avlingsfordeling, distrikt, druetype, årgang og kokthetthet. Altså, vi har for eksempel nå mildt og hyggelig vær mange steder i landet. Det påvirker sanseapparatet vårt dramatisk. Derfor må man passe på å velge en rødvin med underbalansert metning og beskjeden flytgradering. Ikke sant? For eksempel en kampanj setter på 2006 fra Ballongdistrikt i Montreux. Ja. Meget god vin, ganske lett sindig, kantete systematikk, fyldig etterklang. Den mangler gravitasjon man finner for eksempel i Pompidou eller Castagnette, men den kompenserer med fløyelsburgunder og liljekonval. Ja. Og det er en vin som passer spesielt bra til stor villfugl, pingvin eller struts for eksempel, men kan også fint drikke som den er. Den er produsert av et familiekooperativ i Ballongdistriktet. De har spesialisert seg på sekvensmodning av en blandingsdrue som heter Falafellini. Det er opprinnelig en italiensk drue, men den ble kultivert for innlandsgeografi av den portugisiske munken Valerio Pellegrino tidlig 1300-tall. Ja. Og det er en robust drue med fibermarmoreringer i ytterskalle, så den får den karakteristisk avmålte bitterheten vi kjenner fra alle pelagiske druer, som, altså, som kun trives ved havet normalt. Oh, men det var jo denne munken da, som fikk til dette. Og jeg vil si at kampanjen setter på flere nydelige årganger, men i 2006 hadde vi disse voldsomme flommene i Elben og Donau, som du sikkert husker, som forsøver store vengder sedimenter i det sentrale Europa, hadde en enorm påvirkning på kulturlandskapstekniske understrømninger. Og det er jo derfor akkurat dette året er spesielt gunstig i forhold til kokningsgrad og kondensbalansen i vin. Ja. Denne kan dessverre ikke kjøpes på Vinmonopolet. Men neste gang man er en tur i Montreux, så er det jo bare å svinge innom Ballongdistriktet og kjøpe med noen flasker. 29. februar. De selger jo bare disse på skuddårsdager, så den må forhåndsbestilles. Det gjør man ganske enkelt med en brevdue som sendes 3 månedssykluser efter forrige skuddårs astrologiske sammenstilling. Så det er jo også da, det er jo vannmannens tegn. Det er en enkel huskeregel. Og til 7000 euro så er det ikke noe å si på prisen heller. 7000 euro? Ja, og det er jo, men dette er en ordentlig god, det er en meget god vin. Det er en meget god vin. Men du, Victor, det er forferdelig tungvint å bestille den, høres det ut som, og den er jo veldig, veldig, 7000 euro blir ikke liksom 60.000 euro. Jo, nei, altså, hvis du vil tøyse med vin, så er det jo bare å gå på Vinmonopol og kjøpe et eller annet som du liker, som har en morsom etikett, men da er du ikke interessert i vin. Ok, ok, nei. Ok, du er for å anbefale vin, du er for å anbefale. Det var rødvin, og en hvitvin? Ja, en hvitvin, da, hvis jeg skal anbefale hvitvin, så vil det kanskje bli en Chablis fra i fjor, da. Det er egentlig ikke så viktig hva slags hvitvin man velger. Ok.